Altså, men jeg kan ikke komme og gjøre det da. Hva var det der? Jeg er i Danmark. Hva har du sagt det? Hva er det med? Ja. God kveld, og velkommen til Tunde Vestmannskolen. Jeg har ikke akkurat første sending, og jeg er Tyra Vester. Han sier noe på hans her. Og kveld er 16. desember, og til å si at kveld er større jøllaballet skal være som først. Og inn oss av folk, og i fremmedstolten er jo glett seg til løgnet ikke. Og kveld prøver vi da tosa vi. Den her er som vi ser i tettrum at han er slett via diskotek. Han er valgt av donender, det han ikke kjennes at det er der folk kommer til skola. Men vi vet at han valgt av gammel EMP. Jeg vet ikke om du vet hva det er, men han er veldig vi her nå. Han er arbeid for dronningene. Jag kan jacka också. Action, kom nu. Kom. Ska jag vid? Ja. Ja, klockan är precis. Jag har 600 om morgonen. Vi tar den avtal vi här är EMP nu. Så vi borde slappa in kött. Jag sitter alla mått. Det är att han är ölja. Förstår jag med honom, alltså han är en ekvagera. Att ena styrning kan få. Jag hoppas att det blir kött. Ja? Morgon, jag har en avtal med EMP. Erling, Erling! Ja, vad är det då? Ja, vad är det? Ja, du får gärna komma in då. Ja, kom in. Jag är ändå färdig med flina kjolla. Vi sitter nu stålet her EMP, og vi får bare sitte under fra spurgen. Bring it on, bitch. Ja, hvor er det at du er så redde kjentere med at du slipper i ballen? Ja, så det er sånn at skolen har gjort sånn stort arbeid for at elever skal få god julefest og god jul og sånn. Og så er det ikke at lærerne ikke må komme til diskutere der bagefter. Ja. Att oss här är EMP och för vi där kan nog det är tills vi har så lärare vi. Och så jag tar så vi snurra i kurtsnå som är den fiskbarnen. Vi sitter nu i skolan så vi snurra i kurtsnå. Hade den fiskbarnen gällt alla vi får spela vi det är att han vill ha så lärare vi till. Diskutera inte att han. Och snurra. Kvieta. Jeg kan begynne å si at det er noen lærere som har klæget om at Øsla var veldig jævla diskutert i år, men det er akkurat ikke lett å hente. Du vet, de får ofte hente seg at lærere tyverre stjæler alkohol fra bøttene. For å gjøre kvalitet som kjelier, og kvalitet som lærere sluttligere. Det er heller så ikke jeg at vi jævla bare til å gjøre to år når bøttene skulle ha sluttlet, lærere har stjælt. Og jeg tror ikke ofte hente at lærere tyverre kommer fotler i skolen der etter nå. Og det er ikke godt for å omdømme, som kanskje heller ikke er så godt i forveien. Drønne er det altså at fyrbyrja. Jeg minnes det ennå for å ta en lærer var rattelig rusover, at jeg ser at lovtaker og i fellesskapetjene. Og det endte til verre 5 bøten mot hospitalet den dagen. Det var en tragedie. Er det noe annet du får fortelle dere om? Ja, jeg har en holdsann til alle lærere. Jeg har alltid kommet lengt vekk og diskutert ikke noen. Ja, da jeg har sett årene sjøkt, så tar jeg bare til jeg fra. Ja, det var så... Ja, det var så snarere i kursene. Og jeg har alltid fått godt svært på hva det er vi skulle ha seg av læreren min. Og... Hva er vondt det? Jag vet att vi kan ha tekniskt brek, så vi har haft kunnat nöjda den och klara tillsammans. Money, money, money! Money, money! It's a rich man's world! Mamma Mia är i handlån nu. All night long.
all night long. Celebrate the good times, come on, all night long. Here is you, Matthew. Check on the job lover. No. No. Ja, vi kan fixa troblegarna. Och jag hade mig för på bättre veckor så är han sina Urbans har dötter. Tackar för sig. Kvällt. Och tack för han sina är det jättesina tycker jag vi vill ta. Vi kan få på bättre veckor. Vi kvällt, mycket kvällt. Ja, det är det där. Helt kvällt. Det är väl en smittel. Minus 15, minus 30 grader, 8 ned, minus 40. Og så kan man kunne fra suttet og sitte ælla båda og tåreslotter og tøy. Men annars vil jeg bare hekla det ringkaste. Og så ligger det også gav suttet. Og så vil jeg det imenska atti. Og så for en høste, da vil jeg ha det nok et sintra tempomånen. Så tar vi det bare litt ved over alt, ja. Og det er ekkelig, ekkelig imenska atti, altså. Ja, jeg kan kjette ordra. Og det er vært veldig fra minus 15 nå, og man er minus 40 grader, så er riding til handsker og møtter. Og så, om jeg tenker fortsatt det, at det er godt være for en bit via London en tur, at jeg tenker at det er noen trønninger. Det er fineste slag. Og det er vel slik, det kallte bilen over nå, men så var det helt høytere, opp til minus 20 grader. Og leier dagen, jeg tar, for det er veldig kaldt, for jeg har minst 80 grader her ute i solen, så jeg skulle nok missa for å gå menn her ute. Men nok om det, annars var jeg ikke til å gå en kaffemunn fra meg vil kjøre noen. Og så blir det bare nå den i 18. Takk for det.